liv skapes bjørka du drikk, det hverdagsmagi. Et storslagent samarbeid av folk og natur. Erfaren håndarbeid på sprengklare jord. For fjellufta her, det gir grønnar gras. Og det synes kyen stas. Når mjølkbilen kjem, heises flagget til topps. Kobler den på pumpa før den fyller den opp. Så færen til meieriet. Vi kjenner smør, smør, smør for hele landet. Vi skummer mjølk, mjølk, mjølk og fyller spanet. Vi har 8 potter rømme og 4 merker smør. Yster oss med begge hæn helt til puddet jeg blir ør. Svimmel, gør svimmel. Der står arbeidsfolket klar, jubler vilt for den mjølka som tankbilen har. Den skal tilberedes riktig med kjærlig ånd. Og her skjer mye tå arbeid for hånd. Inn i separator for å separere. Tilsett riktig mengde fløte for å standardisere. Fordele fettpartikler, homogenisere. Til slutt så må vi pasteurisere. Vi kjenner smør, smør, smør for hele landet. Vi skummer mjølk, mjølk, mjølk og fyller spanet. Vi har 8 potter rømme og 4 merker smør. Yster oss med begge hæn helt til puddet jeg blir ør. Vi drikker tjukk mjølk og fløte ifra Røros. Og muskler dem bygger vi med sjørost. Vi har cottage cheese i bøttevis. Og alt vi gjør økologisk. Tjukk mjølkvaffel, tjukk mjølkvaffel. Vi tek 100 gram Rørosmør og smeltet inn kjel. 6 skjer sukker, 4 egg, ikke noe mer. En halv liter tjukkmjølk, og det som om jeg mjøl. Tek noen edle dråper sjøl. Men ikke noe søl. En halv tesje bakepulver og litt kardemomme. Dette er oppskriften, du kan ikke bomme. Så visk du sammen og lett det stå i 20 min før du steker under panseret på jondieren. Tjukkmjølksvaffel. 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 Tjukkmjølksvaffel.